Jeg husker om det. I morgen. At vi tog seg ved en mann og Jar, en eldre mann her. Han sier, det trúgvandi? Jeg vet ikke hva det så falskene mener vi, at spør jeg meg, du trúgvandi? Og han sier, det trúgvandi? Og nei, han ville krauka meg av oss om at her. Men jeg har jo sånn ikke å si på en ta, men jeg husker om det, så gjerne. At jeg vittnar for flere som sier at jeg det trúgvandi. Men det skal du ikke forveksla vi det frelstur, eller jeg det endurføddur. Du Jakobs brev sier til at sjálvt tar ytlo andaner trúgva og sjelva. Men det merker ikke til at tar og rattar støv for gode. Det merker ikke til at tar og i Guds parte, eller og gode. Tar det sånn ikke. Så det at folk sier det trúgvandi, det kan godt merke til at de trúgva ødlun, de vite at alt satt og ratt og så litt, men det de endurfødt til spurningen. Så hvis onkel kommer og sier vi til det trúgvandi, så kan det merke til at han frelstur, men det som du tar skal spørre du frelstur? Ta skal du få suttja. Så at som frelstur suttja det vel og i egen av folket. Altså, jeg faktisk, den mannen som snakker, jeg vet at det aravvis, her ikke alt ordentlig rett. Han plettfruer for myndarlige mævor som du varst, en av aller beste borgaren og alt det her. Plettfruer, altså, purasta. Men det merker ikke til at han frelstur. Og til at han tror at Bibelen sånn, og at Jesus døye, og og røys opp at det merker ikke til at han vil tidsje møte Jesus som sønne personlige frelsere, og at Guds ande bor i noen, og at han Guds barn. Det merker ikke til. Og en ble personlige frelstor, så tror jeg. Men jeg ikke fri ved god, altså, hvis onkel spurte meg, tror du at Jesus levde, og at han døye for alle heimsens synder, og at han røs opp. Jeg har sagt ja. Jeg har sagt ja. Og jeg kanskje kunne ha sagt at trúgvandi. Men kunne jeg sagt at det var frelstur? Nei, det kunne jeg ikke sagt. Det måneder oss nær. Det måneder at være en trúgvandi og at være en frelstur. Det det. Det det. Ja. Og ta jeg husker om det at de som jeg har vittnet for, til å snakke vi på tveimanshånd, som sier at de trúgvandi, de kunne godt hitja med bant i egene, men det suttje ikke, hva suttje, eller kjenne Guds anda og i tøymon. Det her kyrkjufalken du var, som sier at de trúgvandi, lukka så godt trúgvandi som nekkar annar, lukka så godt trúgvandi som to, eller ba. Men ta jeg tåse vi øyn som frelstur, og vi kommer til oss om Jesus, og frelstur, og han frelstur, at ta, bare man nevner okkur, så altså, egen, du sagt et ljøs i egen, og du sagt, det kan ikke unnverast at det kommer smule på hverandre. Men så tar vi som trúgvandi i gasareion, men religiøs, ikke frelst, de ordentlig trosk og hør, og du tås av om Jesus, men til ånden glede. Trondjen glede. Sagt du, du frelstur? Du frelstur? Så hever du glede og tøy. David sier i salmen, veit mer at du glede om frelsetøyna. Hun var sånn der ebbe utsjånen. Veit mer at du glede om frelsetøyna. Guds røyge ikke eting og dretting, men rattvise, frigjør og glede og i halka andanen. Rattvise, du rattvise av trygg, av Jesus, men ikke bare at du trorst at han til, men at du trorst personlig av vitun i hjärsta av han. Du har hangt til av han. Jeg har hangt med av Jesus. Jeg lener meg at honom. Han alt mot allit. Og han rattvisa støvan hon gjør fri, og ta du hever rattvisa, ta du hever fri, så fast du viverande glede, som ikke en oppumpa, oppgeila nekka som helst, men som en sånn glede,
Som tar ein tryggvande snackar vi en annan tryggvande och du vet jag nu säger tryggvande men det som är min här frelstur. Ta ein frelstur möter en ören frelstur. Jeg gikk i Klaksvik for 2 veker siden vi Bibelen, 3 veker siden. Og så møtte jeg noen andre som var frelstur, og vi snakket av det først. Altså, det var... Altså, anden var mittel noen. Hele anden var mittel noen. Og vi kunne... Man får oppbygd oss det fra til lyttels samtalene. Det var selv om han var baptist, og ikke videre avøyner om noen spurningar her, så bare til at vi bajer øya Jesus som okra personliga frelsare og frelster, så var en glädje og en uppmuntran og en uppbygging og tog at tosa vi han. Men det det ikke. Ta det en som bare sier seg vera tryggvand, lykka, og han så øyla standhaftig om til at han tryggvande, og kvært merke til for hon at han tryggvande, jo til at han lykka gaur som nokkar annar. Men så en frelston det ikke jottanen lykka gaur som nokkar annar. Til en frelstor tåsar ikke om sunna egnu gauhøyt, han tåsar om Jesu fullgjørda verk fyrir meg, som har finnst lotoi, han min frelsare, hans blau hev vaska bort mina sinter. Du kvenn ikke at to gonger sier til at du ikke hever sinter, så du religiøsur, og til liggen, du hever sinter. Og han sier om du beste borgar i Ronorga kommuno. Og omgang, det nekka som helst. Du heldte det, ikke av gjørs nekka, alle var sinta og skorta godt stort, østen to. Og før du kommer til sinds jottan og erkjennelse, at du vil gang ut unna sint, og først til Jesus viane, akkurat som du og først vaskan, fyrirgjøving, rønsan og høyla i andan, så du ikke endurføtter. Men det måste bliva, og det mun avhøydan. Tid som sier du kan være tryggvand, men ikke frelst, vær nu ærlig, og vi kan ikke til at det ikke frelst. Men altså, jeg vil ikke stjæla frelsene fra noen. Det det som en som sier seg være tryggvande, og ja, men jeg tryggvande, altså, jeg vil ikke lykke til fra noen, men nu vet du hvordan man skal fære et. Man må inn til det, og kanna grunden av dem, altså. Du klarer, hvis du dorst, varst du så at du først himmels? Jesu fullgjørda frelseverk tutt, øynast og allit, eller hva det du tåsar om hvordan gaur du erst? Det falskt og allit, det kommer ikke halta framfor Guds dømståle hvordan gaur du erst. Du erst ikke gaur. Ramvera brevet 2 tåsar nemlig om det, og troi, fra 12 til 14 ut etter, at ungen tann som rattvuser og alle vikner av loj, og ungen søker god til menneskene i seg sjálfun, tog måtte god komme til okkara. Og så alt fullt gjørt, Jesu gjørt alt, og så bor vi til, og han som tekker med i honom, teker han inn, eter han, ikke som et sakramente, ikke vet alt der bor, men eter han atlan, ikke som et sakramente, men eter han, teker han inn, øyer han, Jesus altså. Han endurfødder, han frelstur. Takk om Jesus i det, og blir frelstur. Amen.